jeg har så lyst til å begynne å investere, men jeg aner ikke hvilke fond jeg skal velge. Men det er jo ingenting. I Stack så kan de velge fond for deg. Velge for meg? Hva mener du? Det høres veldig risikabelt ut. Først stiller de deg spørsmål om økonomien din, som for eksempel inntekt, formål og hvor lenge du skal investere. Så den bare velger for meg? Ja, og det er faktisk ekte folk som sitter bak og velger hvilke fond som de mener passer markedet som er akkurat nå. Men hva hvis markedet krasjer? Da har de allerede tatt høyde for risikotoleransen din i porteføljen som ble satt opp. Så den matcher jo det tidsperspektivet du har på pengene dine. Så jeg slipper å sitte på TikTok og høre på 20 forskjellige meninger. Ja, mindre synsing og mer struktur. Men hva hvis jeg vil endre noe senere da? Du kan endre risikoprofil, og så rebalansere de i porteføljen din. Eller så kan du opprette flere kontoer med forskjellig risiko. Ok, så i stedet for å ikke starte fordi jeg er usikker, kan du faktisk komme i gang.